Ja, hei alle sammen. Kjekt å se at såpass mange har funnet veien her til Bryggens museum i det fine været som her i Bergen i dag. Jeg heter da Marianne Herfindahl Johannesen, er ansatt i stab for kommunikasjon og formidling i arkivverket med Statsarkivet i Bergen som arbeidssted. Jeg har da fått dette vervet med å ønske velkommen her i dag. Men før jeg gir ordet til han som skal holde foredrag, så har jeg lyst til å si noen ord for å sette dette inn i rett sammenheng. Det er jo nemlig sånn at nå er vi midt i kulturminnedagene. Det er jo en nasjonal uke som blir arrangert i år mellom 9. og 17. september. Dette har jo lang tradisjon i Norge. Helt siden 1991 har det vært avholdt kulturminnedager i Norge. Siden 2011 så har dette vært i regi av Norges kulturvernforbund. Arkivverket som jeg er ansatt i, det er jo da en landsdekkende etat som sorterer under kulturvernavdelingen i Kulturdepartementet. Og det, arkiv er kanskje ikke det første man tenker på når man tenker på kulturarv, men arkivet er en veldig viktig del av kulturarven. Og både riksarkivar Inga Bolstad og alle oss ansatte i arkivverket synes også at arkiv er en viktig del av kulturarven som ikke bare skal bevares, men også skal synliggjøres. Derfor hadde vi veldig lyst til at arkivverket også skulle markere kulturminnedagene. Og så vidt jeg vet, så er dette faktisk første gangen arkivverket har et eget arrangement under kulturminnedagene. Det er jo sånn at det å samarbeide med andre, det blir jo ofte mye bedre resultater av det enn om man gjør noe helt alene. Og for de av dere som har vært på Statsarkivet i Bergen, så vet dere at vi har ikke så flotte lokaler som dette. Så derfor falt det veldig naturlig å spørre Bymuseet ved Bryggens museum om de ville være medarrangør, og det ville de jo heldigvis. Så er det jo noe med disse kulturminnedagene. Årets tema, det er kulturminner i samfunnets tjeneste. Og det er vel knapt noe som passer bedre inn i dette temaet enn kulturminner knyttet til veistrekninger og broer. Altså alt som har med samferdsel å gjøre. Og i dag så er det da fokus på broer i tørrmurt stein. Og det er litt viktig for meg også å si at selv om dette foredraget som dere snart skal få høre er knyttet til veistrekninger og broer her på Vestlandet, så vil arkivene som er oppbevart i resten av arkivverket, de vil kunne gi tilsvarende opplysninger om veier og broer som det dere får høre i dag. Sånn at det er ingen grunn til at ikke folk i andre deler av landet skal gjøre den samme jobben som foredragsholderen her har gjort. Men Vestlandet er spesielt, det vet jo alle som bor i Bergen i hvert fall. Og det mest spesielle på Vestlandet, det er jo naturforholdene med fjord, fjell, rasutsatte strekninger. Og derfor har jo veibygging også her på Vestlandet vært mye mer brutalt enn andre steder i landet. Og ryktene forteller jo at den første veimesteren på Vestlandet var geit. Statsarkivar Yngve Nedrebø, han har faktisk jobbet ved Statsarkivet i Bergen siden 73, med unntak av noen år han var på utlån til Statsarkivet i Hamar. Så han har jo jobbet med arkiv i en mannsalder. Men jeg vet at i alle disse årene så har han hatt stor glede av arkivene etter generalveimesteren. Så på vegne av arkivverket, Statsarkivet i Bergen, Bymuseet, så ønsker jeg derfor Yngve, du får komme her og holde et foredrag for oss alle. Velkommen.
Ja, da får vi håpe at mikrofoner og sånt fungerer. Det som har vært mitt utgangspunkt, det har vært at jeg har denne sommeren hatt med meg mobiltelefon, og så har jeg gått på tur, og så har jeg vært på tur, og da har jeg kommet over en haug med ganske spennende byggverk. Og etter hvert så er det blitt mer og mer målrettet, og det jeg da har oppdaget når jeg gikk gjennom noen hundre bilder som jeg etter hvert har tatt, det er det at det har vært sol hver eneste dag denne sommeren her. I hvert fall hver dag jeg har vært ute. Og for meg så har det da vært storartet å kunne gå og finne objekter. Der borte så ser dere Grytebakken bro. Den er bygget sommeren 1819 av Martinus Antonisen Landås. Den ligger på Nedre Bratland, og den ligger ca. 150 meter fra der jeg vokste opp. Og jeg gikk selvfølgelig rundt postveien hele tiden, og den var da en del av den lokale kultur. Men når jeg da kommer inn i arkivene og kan finne ut hvilken dag man satte i gang byggverket, og hvor mange daler han fikk for det, og hvem som fullførte det, og at testen når det var ferdig, alt det ligger i arkivene. Så her er det altså en kombinasjon av kulturminner ute i terrenget, og så arkiver som gir presis informasjon rundt disse byggverkene. Det neste som jeg har her på forsiden, det er da Foss bro i Hyllestad. Den borteste der, det er Kristiania postvei, den midterste er Trondhjemske postvei, og denne er Stavangerske postvei. Så de tre postveiene ut fra Bergen som da er representert ved disse minnene. Og det som da er positivt ut fra mine vandringer i sommer, det er det at det er overraskende hvor god stand dette er i. Og det står jo da i overskriften her, vel og forsvarligen i alle måter. Det er da en attest som disse byggverkene har fått når de er godkjent. For det var da slik at han stakkaren her, Johannes Iversen Systad, som da fra 1800 til 1806 bygde Fossbro, 103 meter lang. Han og hans folk var da ute og minerte og kjørte stein på slede om vinteren frem til plassen her. Det er da totalt 18 kar som står ut gjennom vattnet, og der sto de da med vatten til opp på brystet og murte seks somre på rad. Og så når de var ferdige, så viste det seg at den avtalte sum som de da skulle få utbetalt den dagen da byggverket var ferdig, 1965 dalere, det var i hvert fall 500 mindre enn det de hadde brukt. Så de gikk altså i durabelt underskudd. Og så sender de brev til generalvermesteren i Bergen og gjør oppmerksom på dette her og sier og spør om de kan få litt mer. Nei, sier han, det kan dere bare glemme, fordi at dere har inngått en avtale, og den avtalen, den står. Og det at det i mellomtiden hadde vært inflasjon, etter hvert hyperinflasjon, at dagslønnen i 1800 da de gjorde kontrakten var en helt annen enn den dagslønnen de hadde i 1806, og etter hvert da frem mot 1812 og 13 og 14, det hjalp ikke. Og Johannes Iversen Systad, han døde den sommeren. Enten det var på grunn av irritasjonen, eller om det var på grunn av arbeidet, det vet jeg ikke. Men i august 1806 så var han da død. Og konkurs. Nei, det var han ikke, men tilnærmet. Den ytterste broen her, den er bygget i 1811 til 1812. Oppe her så ser dere da undersiden av Riksvei 39. Dette er på Søfteland. Går under broen på Søfteland, så er det en fantastisk bevart bro fra 1811 til 1812. Den er murt av Jokum Moss Hagerup fra Ølve, som da var en av de store mestere for slike byggverk i denne perioden her. Så her er da det som er min start. Så har jeg da interessert meg for det jeg har kalt gråstein som hverdagskunst. Og dette er da et ganske nytt bygg, oppført i 2014. Det er Torvhuset i Vågsbotn i Åsane. Det er et prosjekt som Marianne da har lagt mye energi og krefter i. Og jeg var ute der på forsommeren og var borte og tok på steinene for å kjenne at det var skikkelig gjort. Og det var. Dette er virkelig skikkelig gjort. Det var ikke en stein som lot seg le en millimeter. Så dette kommer til å bli stående lenge, så sant det får lov. Her var jeg oppe i Isdalen.
Og dette er Harebakken, den gamle postveien, den som gikk over Borgarsgade, den gikk ved siden av her. Bygningene de ble revet rundt 1920, og så vidt jeg kan se, så er det knapt en stein som har ramlet ned. Murene er meteren, kanskje 1,20 meter breie, og dette ligger like solid i dag som det har gjort. Så det er et fantastisk monument over disse håndverkerne som kom der. Nabogården, Tarlebø, der ligger da igjen dette huset. Som sagt, revet 1920 på grunn av demningen, men her ligger da igjen byggverk som kommer til å bli stående veldig, veldig lenge. Så er det denne fantastiske broen her, Ytredal bro i Høyanger, som var i ferd med å bli ødelagt, men som tre pensjonister fra Vegvesenet på eget initiativ satte i gang å restaurere. I dag så ligger den der, og når folk kommer oppover og kjører forbi, så stopper de, fordi at det da er ekstremt i øynefallende og flott. Det står i dokumentasjonen at denne broen skal være bygd i 1806, men det tror jeg nok definitivt ikke er riktig. Den er en del yngre enn det, men i hvert fall så er det da Ytredal i Høyanger. Så var jeg på klosteret på Selje, og der ser dere at det er mye eldre murer. Det er murt på en helt annen måte. Her er det da brukt kalk, det er brukt småstein, og det er likevel da monumentale bygg som ligger der og forteller om ikke norske. Dette er ikke laget av norske murere. Dette er ganske sikkert murt av skotske, men de vi har sett før og de vi skal se etterpå, det er da en norsk mur. Her har du Sviddal bro i Ølster. Jeg ble hentet, det var inneholdt foredrag der i fjor, så ble jeg hentet ned der for å se på denne broen, som angivelig er murt av min tipptippoldefar. Og det var jo jeg da i utgangspunktet godt fornøyd med. Det er ikke sant. Han hadde ingenting med denne muren å gjøre. Han hadde murt den forrige broen, så det er godt mulig at han har murt denne biten, men han har ikke murt velvingen. Det som er fantastisk her, det er at her er det tversgående steiner, altså 2,5 meter lange steiner, som er murt i kvelving. Og så ser man det at det her har de jukset. Her er det en annen murmester som har vært inne i bildet, og han har lagt inn et jern. Så på et eller annet tidspunkt etterpå. Så broen i 1808, den ble murt av min tipptippoldefar, men han brukte da tømmer over her oppe. Så det er selve velvingen, som da er det mest fantastiske her, det er ikke hans verk. Så sant han ikke da har murt på et senere tidspunkt, men jeg har ikke funnet når velvingen her er kommet på plass. Men den ligger her og er altså fenomenal sak. For noen år siden så var de redde for at broen skulle gå, og da ble det flom, og det kom ned tømmer, og det la seg opp her og demte, og de var redde for at det skulle brytes, men det gikk bra den gangen også. Så det er solide saker. Så var jeg en tur til Sola, og så på Sola gamle kirke, som da er restaurert og praktfull, og så denne spesielle måten å mure på, som du da har på Jæren, som, vel, om det er mur, det vet jeg ikke, men det er jo ganske pent likevel. Men der er det runde steiner, og de blir liggende bare så lenge de får lov. Så tilbake igjen til Fossbro, restaurert 1978. Her ligger den nye broen og nye veien ved siden av. Denne broen var i ferd med å bli ødelagt på grunn av biltrafikk, men de har da fått flyttet det over. Og her ligger da det hele ganske godt bevart. Så det flotteste av alle strekninger i og for seg, som jeg vet om, som da fikk Vakre Vegards pris i 2014, og som har fått internasjonal eller europeisk anerkjennelse i år, Kongeveien over Filefjell. Bildet er da ikke tatt av meg, det er tatt av Sverre Hjørnevik. Det ligger ute, og jeg har da knabbet det fordi jeg ikke hadde noe tilsvarende selv. Men her ser dere da hvor ufattelig vakkert er det man kan bygge en vei inn i et landskap. Og veien her ble først bygget i eldgammel tid, så ble det laget en ny vei 1790-1793, og så ble den da etter hvert flyttet fordi at det gikk ras, og det viste seg å være problematisk. Vi leser i kildene om at det var voldsomme nedbørsmengder, og at plutselig så var broene og veiene gått ut. Men denne ligger der i terrenget. Vi kan for så vidt si at flere av disse prosjektene her som vi da er innom
Der har Ingmar Nordstrand I Hyllestad hatt en vesentlig del av interesseansvaret. Han var med å restaurere i Pilefjellsveien tidlig på 70-tallet, og han var det nok som tok initiativet til restaureringen av Fossbro, og han det som tok initiativet til da opppussingen av Trondheimske Postvei på 90-tallet. Så han har gjort en fenomenal innsats for å få respekt for og få tatt vare på disse gamle minnene. Så skal vi da hoppe over til kilder. Dette da kongebrevet fra Kristian den 7. som oppnevnte en veikommisjon i 1778. Og da må det sies litt om historien. Vi fikk et postvesen I Norge I 1647, som kom noen år etter at man hadde etablert seg I Danmark, 1624. Og postvesenet I Norge, det kom nok fordi vi hadde hatt en krig med svenskene som gikk frem til 1645, og freden I Brømsebro. Og man så at man hadde behov for å kunne ha sikker kommunikasjon. Men det fungerte ikke veldig bra. Man prøvde seg med å ansette generalveimestre I 1665, og det gikk heller ikke så veldig bra. Det skjedde ikke mye. Veiene var dårlige, spesielt hvor de da hele tiden omtaler det at landskapet så brutalt. Det går ikke an å bygge vei. Og så brukte man da båt I stedet for, og det fungerte nok rimelig bra. Men så man da kommet frem til 1778, stiftet man De Skoubo I Bergen, skriver brev til Danmark, til København, og ber om at man nå får gjort noe med veiene, kommunikasjonen på Vestlandet. Og da har man en generalveimester som heter Krog. Han sitter I Trondheim, men han har ansvaret for hele det nordenfjelske, altså fra og med Egersund og nordover. Han ikke fornøyd med vestlendingene. Vestlendingene de vanskelige å ha med å gjøre. Dette like etter Strilekrigen. De vil ikke betale avgifter, og de vil ikke være med på tvangsarbeid på veiene. Og de saboterer, og de broene som da generalveimesteren beordrer oppsatt, de ramler ned fordi at allmuen har fjernet sentrale deler av dette her. Og han ser ganske dum ut, for å si det sånn. Og derfor så var han ikke noe særlig fornøyd, hverken med posisjonen sin eller med denne veikommisjonen som da ble nedsatt. De jobber I 7 år, frem til 1785, og de legger planene for å lage et nytt veivesen. Vi får på plass igjen postrutene til Molde, senere til Trondheim, til Kristiania og til Stavanger. Og de begynner systematisk å kartlegge I arkivet til veikommisjonen, som da på 2 arkivbokser, så ligger det brev fra nesten alle sogneprestene og alle putene og sorenskriverne og alle de andre som da hadde meninger om kommunikasjon på Vestlandet, og de har skrevet og de har spilt inn, og så utifra dette I 1785 så begynner det å skje ting. Ja, vi så. Det var voldsomt. Her har vi da grunnen til at det begynte å skje ting. Det Kristoffer Hammer. Han var født I 1759 og var da I livet til I 1823, og han det da som I og for seg representerer ytterårene på det jeg nå skal snakke om. Han var en underlig mann. Hvis dere ser på bildet, så ser han jo rimelig selvtilfreds ut, og jeg har sagt det at han har en del karaktertrekk som minner meg om han som sitter I det hvite huset I øyeblikket. Han var først I Kristiansand som generalveimester der, og der hadde han da utmerket seg ved å være hovedhjernen bak overfallet på Kristian Lofthus. Og ved hjelp av bestikkelser og noen utro tjenere hos Kristian Lofthus, så greide de å ta han og hive han I fengsel. Og det var myndighetene strålende fornøyd med. Men allmuen I Kristiansand var så til de grader misfornøyd at Hammer måtte flytte derifra. Samtidig så var Krog så inderlig lei av allmuen I Bergens stift at han mer enn gjerne ga opp det som del av sitt embetsområde, og dermed så var det ledig, og ifra sommeren 1787 så kommer Kristoffer Hammer til Bergen som generalveimester.
Og han har vist da med arrestasjonen av Christian Lofthus at han ikke er den som skyr noe som helst middel i og for seg. Han er en ekstremt ærgjerrig person, han er ekstremt selvopptatt, og han er ekstremt sentrert rundt sine egne behov. Og ved siden av her så ser dere da en marmorstøtte. Den er oppført på Filefjellet. Den er da innkjøpt av Hammer. Den er fraktet opp til Filefjellet, og den skal da være et monument over Hammer og over hans fantastiske innsats med å bygge Kongeveien over Filefjellet. Så den står der fortsatt. Den ble kjøpt i København. Pussig nok så er det da en marmorstøtte som kommer fra Lier, som da er sendt til København, og så kjøper han den i København og frakter han til Bergen, frakter han da med egen skute til Lærdalsøren, og så er det da en mann der inne, Hågen Lysne, som da får 100 riksdaler for å frakte denne steinen opp og få han opp på Filefjellet. Svært monument her. Og han var strålende fornøyd både med veien og med støtten. Nå skulle da østlendingene betale halvparten, og de var ikke så veldig villige, så det er masse brevveksling frem og tilbake der, hvor han da er misfornøyd med at de er så jækla gnitende med å betale sine 50% i prosjektet. Men det er da Kristoffer Hammer, det er Kongeveien, det var hans store første prosjekt, ferdig 1793, og da var han kommet godt i gang med sin gjerning. Så var det da som en direkte følge av veikommisjonen, så var det det at man fikk en egen veiforordning. Og den hadde mange interessante paragrafer. Blant annet i paragraf 11 så står det at til veiarbeidet må derav de omgrensende skove uten vederlag tages det ubetydelige trefang som behøves til små klappebroer, til rekkverk og så videre. Og så kan man da uten noen form for erstatning hente stein og grus og sand og torv og så videre. Dette er altså en relativt sterk paragraf mot privat eiendomsrett, og det førte da til en del konflikter etter hvert. Og dette er også en veiforordning som i veldig høy grad understreker generalveimesteren sine fullmakter. For lensmenn og rodemestrene, de skal møte han når han er på veibefaring, de skal innhente hans ordre, og de skal innberette hva som har skjedd. Og så står det her noe om hvordan man fordeler ansvaret for broer. Hvis broen ikke vil koste mer enn 10 riksdaler, så er det da de nærmest liggende bønder som i den roden skal bekoste det av egen regning. Så hvis broen er fra 10 til 20 riksdaler, så skal sognet betale det. Fra 20 til 50 så skal hele prestegjeldet inn, og hvis det er fra 50 til 100 riksdaler, så er det hele fogderiet, og hvis det er virkelig dyre, store broer, så skal utgiftene fordeles på hele amtet. Eller hvis det er mer enn 200, så skal det være på hele stiftet. Så store veiprosjekter, de skulle da utlignes på alle, og de små, de skulle man løse lokalt. Så fikk den samme Hammer laget sin egen veiinstruks i 1794. Den er veldig nøyaktig og spesifisert. Han forteller hvordan grindene og rodestolpene skal utformes. Han forteller hvordan man skal bygge broer. Og i 1794 så er god latin å bygge broene med steinfundamenter, men med tømmer over. Men det som Hammer oppdager, det er det at tømmer er svært forgjengelig. Det er ikke en tømmerbro som varer i over 20 år på Vestlandet, og derfor så kommer det da igjen og igjen regninger etter en 15 år som man begynner å betale ut for reparasjoner, og etter 20 år som man erstatter hele broen. Og da begynner det etter hvert å fremstå i hans hode en forestilling om at det som Vestlandet har så vanvittig mye av, nemlig stein, det må kunne brukes ikke bare til å lage kar, landkar, fundamenter, men det må også kunne brukes til å bygge hele broene. Og så blir det da slik at han endrer innholdet i sin forordning, og så lager han selv da detaljerte planer for arbeidet, og de sender han til stiftamtmannen, som godkjenner det, som regel uten kommentar. Så innhenter, eller sender stiftamtmannen en ordre til sorenskriveren om å holde taksasjon,
som da å hente fire laugrette menn og la de sammen med sorenskriveren avgi et skjønn om hvor mye dette arbeidet vil koste. Og så deretter så har man en licitasjon eller en auksjon der alle planer og ordrer og taksasjonspapirene blir lagt til grunn, og der sorenskriveren kaller inn og spør om noen villig til å bygge broen for takstsum. Og hvis noen sier ja til det, så spør han om noen villig til å bygge den billigere. Og hvis noen villig til det, så fortsetter man og fortsetter man til man kommet ned så lavt som man kan komme. Og da vil man sette en tidsfrist på arbeidet, og man vil sette en dagmulkt, og så må den som har fått tilslaget skrive under på en kontrakt. Og så skal arbeidet da utføres under tilsyn av generalvermesteren. Så skal han ha en rapport om ferdigstilling. Så skal han melde fra til stiftamtmannen at nå er prosjektet ferdig. Da går det en ordre fra stiftamtmannen til sorenskriveren om synfaring og godkjenning. Så kommer igjen fire lagrette menn og sorenskriveren til stede, og de holder da en synsforretning som skrives ned og sendes inn til generalvermesteren. Og så, etter alle disse byråkratiske steg, så vil entreprenøren kunne få den første skillingen utbetalt. Da vil han få, men ingenting utmålt før alt godkjent. Og her kan det da gjerne gå 4-5-6 år før man får utbetalt summen, og da skal alt være gjort, og alt skal altså være vel og forsvarligen i alle måter. Og så ser vi det at generalvermester Hammer, han var en, som jeg har antydet, litt spesiell fyr. På Vestlandet så gjorde han seg da bemerket ved å få Anders Jøsne fra Lærdal halshogd i 1804. Han hadde gjort opprør, og det var ikke noe som generalvermesteren ville finne seg i. Han ble stilt for retten, og han ble da henrettet for sin motstand mot myndighetene. Så her har vi da saksgangen. Alt dette har manifestert seg i arkivene. Så for et hvert veiprosjekt, for et hvert broprosjekt i denne perioden, så har vi altså en 7-8 steder vi kan gå inn og finne utførlig dokumentasjon. Vi vet hvem som har skrevet kontrakten, altså hvem som har bygget det. Vi vet hva som var planen, hvordan den nøyaktig var utformet. Det står det at når broen er ferdig og man har lagt steinheller over, så skal man legge på en halv alen, 30 cm med grus, sammenstampet med leire. Den skal da avrundes slik at den er høyest på midten, slik at vannet renner av. Så skulle man mure rekkverk på begge sider. De skulle være 90 cm høye, de skulle være 60 cm breie. Og når alt det var gjort, så skulle man kalke de på utsiden. Så det er ikke en detalj som ikke er ganske nøyaktig oppgitt. Og Gud nåde den hvis de ikke da hadde oppfylt alt. Så her er det altså en utrolig samling av dokumentasjon i arkivene rundt prosjektene. Starter altså med planen, godkjenningen, taksasjonen, licitasjonen, utføringen, kontrakten og så videre. Så her er det enormt mye å hente. Så skal dere da få se et bilde. Det er heller ikke jeg som har tatt, det er veivesenet sitt. Det er da ifra Galdane, Filefjellsveien. Her er det da en tørrmur som er 15 meter høy. Det vi da finner i arkivet, det er da at denne muren i og for seg er mur flere ganger. Det har vært der også ras. De kommer opp og finner store skader på det, må begynne på den igjen. Men altså en utrolig arbeidsinnsats. Når vi da vet at de hadde relativt lite redskaper, de måtte bruke da borr og borre ut, sprenge ut, hente stein. De måtte gjøre veien bredere ved å minere vekk på de smaleste partiene. Og så, når de da hadde gjort det, så var generalvermesteren misfornøyd, fordi at etter forordningen så skulle veiene være 6 alen breie, og han ville da holde tilbake penger fordi de da ikke hadde greid å gjøre det breit nok. Og hvem som hadde greid å gjøre 6 alen brei vei her, uten magiske evner, det er vanskelig å se. Men enkelte ganger så var han sur, og da påpekte han det at dette var ikke innenfor regelverket. Så, tilbake igjen til Fossbro. Den er det som man kan
anklage folk i Hyllestad for, det at man ikke da får vekk alt dette rusket rundt han. Det vokser inn i og ødelegger etter hvert litt. Så her hadde det vært flott om man kunne få vekk disse buskene og kattene og latt broen ligge der i sin fulle størrelse. Og jeg nevnte i sted at byggmesteren, Johannes Iversen Systad, gikk økonomisk på en kjempe knockout med dette arbeidet, men han som var generalmester, Kristoffer Hammer, han skrev da en vakker attest og sa at denne hadde fått evig varighet. Og det er nå ikke gått så mye mer enn 200 år, men den ligger der, og den er ufattelig skikkelig gjort. Skal dere derfor se, en av de momentene som generalvermesteren fremhevet, det er at denne broen har fått fire tårn foran seg. Slik at hvis det kommer is ned elven, så vil det støte an mot tårnene, bli knust eller bli vridd slik at det seiler gjennom åpningene. Og det samme hvis det kommer drivtømmer, så vil det skje på samme måten. Treffer spissen på tårnet, blir dreid av og går igjennom slusen og ut. Og dette har altså da vært en effektiv måte å løse oppgavene på. Broen ligger da like fin i dag som den gjorde da den var ferdig. Så skal vi da over på et annet prosjekt, Stalheimsbroen. Den begynte man å bygge på i 1806. Og der er det helt spesifisert fortalt hvordan man skulle angripe problemstillingen. Man skulle rydde vekk en gammel trebro, og de gamle brokarene de var ubrukelige, så de skulle rives ned. Så skulle man rydde elveløpet. Det ville koste 300 for det første og 40 riksdaler for det andre. Så skulle det bygges landkar med støttemurer på nordsiden til 200, og litt lenger på sørsiden til 250. Så skulle man bygge fem midtkar, og de skulle mures opp til 9 alens høyde, det vil si altså mellom 5 og 6 meter. Og lagretten regnte med at man kanskje måtte hente steinen så langt vekke som 1 mil, og der måtte man da sette i gang å minere den ut, slik at det fantes ikke stein i riktig størrelse, så man måtte altså produsere steinen ved å sprenge den ut av fjellet, og så skulle den da transporteres frem til Stalheim. Og det var åpenbart at det var mye arbeid, og det var arbeid som var sesongavhengig. Man kunne bare transportere den med slede om vinteren, hvis man hadde sledeføre. Og derfor så måtte man da til dette prosjektet sette av 2 år, 2 vintre, og så regnte man med at det ville koste 1200 riksdaler bare å bygge disse 5 midtkarene. Så skulle man da begynne ute, og så skulle man bygge oppover slik at avstanden mellom steinene ble mindre og mindre. Så når man nådde toppen på landkarene, så skulle man ha bare cirka rundt 2 meters avstand, og så skulle man hente steiner som var 6 alen lange, og de skulle da legges over, og de skulle være 3/4 alen breie. De skulle være 4-5 tommer tjukke, og man måtte ha 72 sånne heller minert ut av stein for å kunne bygge broen. Og de skulle altså da mineres ut, fraktes og legges på plass. Og da sier lagretten at det vil koste 3 riksdaler for hver, så det blir 216 riksdaler for å gjøre dette. Så Ivar Moss, han var fullmektig for generalvermesteren, og han tar ordet. Og han har jobbet med i Stalheimsområdet lenge, og han vet at elven kan gå stor, og elven er voldsom. Så han sier at det er aldeles fornødent at det over hvert eneste steinkar blir lagt på plass 6 steinheller, som igjen er 3 alen lange og 5 til 6 tommer tjukke, altså 2 meter, 0,5 meter og da 12 til 15 centimeter i tykkelse. Og de skal bindes sammen ved jernbolter, så man skal altså bore hull i hver eneste en, og sette de fast i brokarene under. Så her må man hente 42 hellesteiner til, og nå mente retten at man kanskje måtte enda lenger vekk, og de mente at det var ikke mulig å skaffe disse steinene frem for under 4 riksdaler for hver, altså 168 riksdaler til sammen. Og så måtte man bruke jern, og så måtte man ha fatt i en smed, og så måtte man ha fatt i minerere, og dermed
så ville man få en brokostnad på 3059 riksdaler. Vi så i sted at forordningen den hadde beregnet totalutgifter opp til 200 riksdaler, og her er det altså 3059 riksdaler som må til for å bygge Stalheimsbroen i stein. Og så kaller man inn til licitasjon, og får man da den nedturen at det ikke er en eneste en som er villig til å bygge broen på disse betingelsene. Men til slutt så er det da en ung mann som heter Joachim Hagerup Moss, som tilfeldigvis er sønn av fullmektigen. Han sier at han skal være villig til å bygge, og han skal være villig til å bygge den for takstsum, altså 3059 riksdaler, på ett vilkår, og det er det at han da får 150 riksdaler for å bygge en interimsbro i tre. Så inntil prosjektet var ferdig, så måtte de ha en trebro, og for å bygge den så ville han ha 150 i tillegg. Og det ble det da sagt ja til. Og så sier da skjønnsmennene at man må sette av minst to vintre for å kunne ha godt nok sledeføre for å få frem all steinen. Og de sier at broen skal være ferdig til Mikkelsmess 29. september 1808. Og to dager før Mikkelsmess, altså 27. september 1808, så hadde man da produktet ferdig, og man kunne få en besiktigelse. Og i konklusjonen der, så står det at broen var i alle henseender forsvarligen og suffisant oppført av bare stein. Så alle de krav som var stilt i takststasjonen, de var oppfylt, broen lå der, det ble gitt noen fantastiske uttalelser om hvor utrolig vakker og sterk denne broen var. Og så var det altså da disse broene i stein, de skulle bygges fordi man hadde behov for å ha broer som kunne vare i over 20 år, og denne broen varte i 3 år og 3 måneder. Men natten mellom 1. og 2. desember 1811, da var det et grueligt og usedvanlig regn, så at alle bekker, så vel store som små, i en hast oppvoksede, og har utallige mange steder fordervet postveien, skrev lensmann Ringheim 6. desember 1811 i brev til generalvernmesteren. Og på Stalheim så tok ikke åpningene i broen unna alt vattnet, så dermed bygde det seg opp, og til sist så gikk det over den øverste kanten, gikk over altså 6 meter var vattnet steget, og dermed så begynte den å rive. Men ikke midt på, for der var jo alt boltet sammen, slik at den begynte å grave inn på hver sin side av broen, og knuste landkarene, så de var nedfallende alldeles til grunnen på nederste kant, altså og så vel rekkverken som dekkhellene, men på den øverste kant mot vannstrømmen, der stod det igjen litt, så mye at det var mulig å lede en hest derover, men man kunne ikke kjøre med slede. Men alle de 5 midtkarene, de så utskadde ut, og hellene mellom de, da fortsatt på plass. Så det som da var min konklusjon, og etter hvert ble konklusjonen til mange andre, det var det at denne måten å bygge broer på har en alvorlig konstruksjonsfeil. Og det er det at man da har tettet igjen store deler av elveløpet, man har altså da lagt stein, og selv om dette er fryktelig tungt, og selv om dette da er boltet sammen på alle mulige måter, så betyr det at vannmengden ikke får strømme gjennom, og dermed så bygger det seg opp og bygger det seg opp, og til slutt så har du da uhorvelige krefter i denne vanndemningen. Og uansett så vil den da bryte seg løp et eller annet sted. Derfor så måtte man tenke. Og her er da den samme Mathias Ringheim, lensmann på Voss, han har da tegnet Sundves bro som da velvingsbro. Så i en platebro, sånn som de vi har sett på så langt, så var det ikke mulig å ha mer enn ca. 2 meters åpning oppe, fordi du hadde ikke sterk nok stein til å dekke det. Men her, ved å bygge i velving, så vil det være mulig å ha 14 alen spenn der, 8 alen spenn der, så lager du da et midtkar på 10, og så har du da bygd opp på begge sider. Så her ser man for seg at man kan bygge velvingsbroer hvor man ikke fjerner vannets mulighet til å strømme gjennom, og få tilstrekkelig styrke og tilstrekkelig levealder på dette til at det blir et fornuftig prosjekt. Denne tegnet han 2. juni 1823, og det var han som etter hvert ble den store redningsmannen, han som bygde alle velvingsbroene på Voss fra 1816, da man begynte med denne teknologien,
og frem til han røk uklar med myndighetene ellers i 1826. Han ble til slutt dømt til fire måneders tukthus, men han fikk det omgjort sånn at han slapp i hvert fall å sitte inne. Men han var en kreativ, ufattelig flink fyr. Han murte disse velvingene selv, det skriver han. Men ved siden av det så var han lensmann, og så var han gjestgiver, og så var han postbonde, og så var han spekulant. Og så var han kveghandler, og så drev han med mye i tillegg, og til slutt så greide han ikke å holde kontroll på alle sine kostnader, og så gikk det gale med han. Og det dummeste han gjorde, det var at han bygde disse broene alt for billig. Han bygde de av og til bare halvparten av takstsum. Og han var ivrig og tok på seg arbeid, og til slutt så gikk det gale. Så Mathias Ringheim er mannen bak den teknologiske revolusjonen som da skjedde på brobyggingen, mannen som reddet veiprosjektene og broprosjektene, og en mann som da til slutt gikk økonomisk fallitt. Dessverre. Så tilbake igjen til Torvebro, som da ligger under E39, broen på Søfteland. Her er det da broen fra 1812 som ligger. Den er bygget av samme byggmester som bygde Stalheimsbroen, Joachim Moss fra Ølve. Her ser vi at broen har vært støpt på i senere tid. Dette nederste er fra 1812. Så har man vært inn og støpt i en del av åpningene for å styrke den. Og her oppe så har man da støpt på. Så denne broen her var i bruk i hvert fall frem til 1970-tallet. Og så i dag så ligger den nye broen over, og det er lufting igjennom her, så nå ligger han som et tak over selve Torvebro. Og her er det da mange morsomme historier. Kildene forteller at disse dekksteinene her, de er minert ut i Haugsdalen. De ble fraktet derifra på flåte til Røykenes i Os. Der ble de lagt opp på bøen, og så ventet de da på sledeføre. Men Haugsdalen var eid av formann på Lysekloster, og han hadde ikke tenkt å godta veiforordningen. Han sier at siden disse hellene her er så mye mer verdt enn tømmer, så er det meningsløst at man skal få erstatning på tømmer, mens at man da fritt kan forsyne seg av steinene. Så han beslaglegger alle steinene, og han foreslår at byggmesteren Joachim Moss skal betale 10 riksdaler i bot til Os fattigkasse, fordi han da har stjålet steinene til formann. Og Moss er fortvilet og reiser til byen og oppsøker generalveimester Hammer. Og generalveimester Hammer, han skriver et ufyselig brev til stiftamtmannen, der han ber proprietæren på Lysekloster stille for retten for sabotasje mot det offentlige. Og proprietæren på Lysekloster blir jo da rimelig forbannet når han da oppdager dette og skriver et surt brev tilbake igjen. Og sånn går det frem og tilbake en liten stund, og så finner formann ut at det tar seg ikke bra ut om han blir stevnet for domstolen i Os og får da sine egne leilendinger som dommere. Så han reiser ut til Søfteland 4. april i 1812 og betaler da 5 riksdaler til Joachim Moss i Dusør, fordi at han da gjør et nyttig arbeid, og skriver da at han selvfølgelig ikke vil sabotere dette arbeidet på noen som helst måte, men han har tillatt seg å spørre disse arbeiderne om de har oppfattet at formann har forsinket arbeidet, slik som generalmesteren har påstått, og de sier nei. Og da sier han edda bedda, og så sier han det at han kan bare glemme søksmålet. Og sånn ble det. Men her ligger steinene den dag i dag, like solide som det de var når de ble hentet ut fra Haugsdalen, og like solide som da de ble knabbet tilbake igjen fra formann og kjørt ut på sledeføret i begynnelsen av april i 1812. For det året hadde det da vært dårlig føre, og derfor så var ikke det mulig å transportere de tidligere. Hver gang man kjørte en sånn stein, så fikk bonden på Søfteland 2 riksdaler for den jobben. Så det var en fantastisk betaling. Så jeg tenker med det at de satt på lasset og flirte og lo når de tenkte på formann, som da var eier av gården på Søfteland, at de nå hadde lurt han opp i et hjørne, der han hadde vært nødt til å gi seg. Så her ligger altså alt sammen, og i arkivet så har jeg regnskapet på denne broen. Ja, sånn. Regnskapet for broen, og det er helt detaljert. Vi kan se
hvordan dette arbeidet gikk fra dag til dag. De fikk tidstrøbbel her. Broen skulle være ferdig høsten 1812. Ut på våren så fant Joakim Moss ut at han ikke hadde tid til mer. Da hadde han vært og murt personlig alle disse karene. Og da gjør de avtale med bøndene på Søfteland at de skulle gjøre prosjektet ferdig. De skulle mure rekkverksmurene, de skulle kalke broen, og alle var såre vel fornøyd. Og dette prosjektet, som også da var et relativt dyrt prosjekt til nesten 2000 riksdaler, det skjedde da i en periode med ekstrem inflasjon, slik at arbeiderne ba om å få utbetalt lønningen sin i form av korn. Så de fikk korntønner, som da var mer verdifullt enn penger. Som da, altså, finanskollapsen kom jo da i januar 1813, altså like etterpå. Så det er mye, mye god historie som ligger i både steinene og i arkivet. Så var jeg, forrige onsdag, så var jeg på Nes i Strandebarn, eller i Kvam, og der holder de på å bygge en kvelvingsbro i nå. Det er Håkon Aase som står bak prosjektet. Det er et, la oss si, et læreprosjekt der de henter inn folk som skal lære å restaurere og lære å mure. Og dette er da en moderne kvelvingsbro, og vi var ute og så på han, og den dagen vi var der forrige onsdag, så var det første gang de hadde kjørt over broen med traktor, og han sa vel det at han hadde hatt hjertet litt i halsen, men det hadde gått bra, de hadde bestått eksamen. Så slik lager man kvelvingsbroer. Dette var da prosjektet til Mathias Ringheim i 1816-1823, og det er måten å gjøre det på i dag. Så tilbake igjen til da kvelvingsbroen på Svidal i Jølster, med da disse lange, tversgående steinene, som da er lagt ned. De er kilt oppe, slik at de skal ligge helt på, fast på plass. Og her har de da ligget i et par hundre år. Så det er en skjønnhet og en styrke i dette som er ganske så fantastisk. Og når jeg da ser på hva vi utretter i våre dager, da må vi vel innrømme at det er veldig få som har 200 års perspektiv på ting. Da man bygde statsarkivet i 1919-1921, så hadde man et 400 års perspektiv. Det skulle være solid, det skulle være skikkelig, det skulle stå der og fungere i 400 år. Da vi fikk bygge på i 1993, så hadde man et 25 års perspektiv. Så da hadde man altså, og når vi snakket om at dette skulle vare i hundrevis av år, så bare ristet man på hodet og så sa det at nei, det var ingen som bryr seg om hva som skjer om 2, 3, 4 år. Men her tenkte man langsiktig. Det var problemstillingene rundt det at trebroer var forgjengelig, som da førte til at man skulle bygge de i stein, og så viste det seg at platebroene i stein var mer forgjengelige enn noen trebro, og derfor så ble det da kvelvinger. Og kvelvingsbroene, dette er Båbro på Voss, den ble bygd som kvelving etter hvert. En enorm diskusjon. Den ble først lisitert 3 uker før Stalheimsbroen gikk i elven. Og da, etter at det hadde skjedd, så foreslo generalvermesteren at man skulle heve broen med 25 centimeter. Og bøndene på Voss protesterte og sa at de hadde sett elven gå stor, slik at det å fylle stein i dette elveløpet her, det ville være en katastrofe. Så til slutt så ble det da en kvelvingsbro i stein. Her, Ytredal, den som vi så på i sted, og som sto da i og for seg på invitasjonen til dette arrangementet. Nedenfor den så er det da bygget en bro rundt 1900. Den er bygget som kvelvingsbro. Og det er da en eleganse i muringen som er enorm. Her slutter alt vakkert til. Dette er gjort av ufattelig profesjonelle folk. Så det er et monument over broarbeiderne rundt 1900. Så var jeg inne ved Steinsdalen, eller Steinsdalsfossen, og her ligger det også en bro, nesten nøyaktig samme tid. 1908 er han bygget. Bygget på nøyaktig samme måte, og her er da Statens vegvesen Kry, og det skal sies mye pent om Statens vegvesen. De har, for det første av de da, i de siste 10 årene, bygget fantastisk flotte broer og veianlegg, hvor de har hatt landskapsarkitekter inne, som da har utformet og gjort at dette fungerer i nærmiljøet.
i motsetning til en del av de ikke direkte pene broene som bygget på 1950, 60 og 70-tallet. Da hadde man null respekt for disse gamle. Nå har Vegvesenet brukt tid og krefter på å hente dette frem og vise skjønnheten. Her har de satt opp plakat som forteller hvordan velvingsbroen er laget og hva som har vært prosjektet på denne broen her. Så all honnør til Vegvesenet, all honnør til at de har satt i stand veien over Filefjellet. Det blir og er blitt fantastisk flott. Så er det da fra mine turer i solskinn. Her er det da den fredede Torvebro. Man har altså en Torvebro som ligger under E39, og så har man en som ligger ved siden av. Det var nemlig to postveier på Søfteland tidlig på 1800-tallet. Og denne her, dette skiltet synes jeg er vakkert. Den gamle postvegen tåler ikke hestetrafikk. Respekter det. Freda steinbru, 1 tonn maks. Her også kunne de godt ha tatt vekk rusket rundt her. Det var fryktelig vanskelig å komme til. Og vi sto og vasset i ikke så alt for djupt vatten. Men her kunne man gjøre tingene litt mer synlig i og for seg. Og så har jeg da i løpet av sommeren, så er ikke det alle steder jeg har vært, men jeg har da kommunisert med folk som holder til der, og jeg har vært på jakt etter også stygge postbroer, og det fikk jeg her. Det er da en av broene, det er tre broer mellom Ølve og Strandvik, og dette er en av de. Den er også bygget av Joachim Moss, den samme mannen som bygget Torve og Stalheim, og her ser man hvordan det er blitt. Man ser jo fortsatt at broen ligger her, men man har gjort ufattelig mye rart med dette. Og fyren som sendte bildet til meg, han var helt enig i at denne her broen har man da de facto ødelagt. Så dette er da ikke en riksvei, og kanskje det er derfor det har gått sånn. Men her under her så ligger det da vakre ting, og her kunne man også rydde og gjøre mye. Så dette var da forsøk på å gi en liten gjennomgang av hva vi finner i naturen, hva vi finner i arkivene, at disse to bitene henger sammen, at de utfyller hverandre, at det er mulig å finne ut hele historikken rundt nær sagt et hvert større prosjekt som har vært, og at det da er noen personer som da har ført til at vi har fått en mye høyere og bedre standard på disse gamle prosjektene. Det som har vært vanskelig for meg, det har vært å finne velvingsbroer fra Voss, bygget i perioden 1816 til 1823, som er intakt. Det ser ut som alle sammen har ramlet ned. Så det får vi da se litt nærmere på, men det har altså da vært lett å finne noen av disse gamle. Der hvor det ikke har vært flom, der er broene ganske intakte. Der hvor det da har vært gjort for mye struping av vannmengden, så har da disse broene fått vanvittig kort levetid. Så dette med 50-årsflom og 100-årsflom og 200-årsflom, det har da skjedd. Bøndene på Voss skrev at de hadde flom vår og høst, og disse broene ville rett og slett ikke tåle en vanlig vårflom eller høstflom. Da ser jeg at jeg har snakket fort, og at jeg har kommet gjennom 29 plansjer på under en time. Det er ikke rekord, men det er ikke så langt ifra. Hvis noen har noe å spørre om, så skal jeg forsøke å svare. Hvis ikke, så er jeg altså kommet til vei sende. Der oppe. Han hadde ikke noe valg. Han hadde gjort avtale på det. Sånn at han ble tvunget til å godta den. Men det som da skjedde etterpå, da broen altså gikk kollapset, det var det at man måtte jo reparere. Og i utgangspunktet så skrev lensmannen at det ville koste 1000 riksdaler å sette han i stand. Men så ombestemte han seg og fant ut det at han ville ha 2000 riksdaler for å sette han i stand. Og så ville han sette han i stand selv. Og det ble relativt mye skriving frem og tilbake. Og det er en del antydning om korrupsjon og en sånne ting. Men den ble bygd opp igjen. Og da også så gjorde man egentlig bare det at man hevet da midten med 15 centimeter, og så laget man to ekstra åpninger ute i kanten, og så håpet man at det skulle gå bra. Sånn at
den gangen så var du totalt forpliktet på den avtalen du hadde inngått. Og broren til han Jokum som hadde bygget Stalheimsbroen, han bygde Geitle bro mellom Evanger og Voss, og han forpliktet seg til i 3 år å stå ansvarlig for det byggeprosjektet. Og uheldigvis så kom det da en ny flom i 1817, og den vasket vekk ikke bare broen, men den vasket vekk også fundamentene under broen. Alt var rensket. Og den stakkars Fredrik Moss måtte da skrive at han eide egentlig bare 2 ting, og det var 2 armer. Og han var totalt ruinert, og han skulle bygge hele broen opp igjen med sine 2 armer. Og han bar for så vidt om nåde, men det fikk han ikke. Så der sier hun en avtale med han Mathias Ringheim, og dermed så gikk de 2 sammen, så bygde de da en veldingsbro i stedet for. Så da kom de fra prosjektet sånn noenlunde. Men det var tøffe tak. Du måtte altså gå og bygge hele prosjektet uten å få utbetalt noe som helst. Og når du da bare har 2 hender og en husmannsplass i Ølve, så er ikke det noe godt utgangspunkt for en sånn avtale. Men han ble tvunget til det, og han ble tvunget til å stille seg som garantist i 3 år. Og før de 3 årene var omme, så var broen rast ut. Og grunnen til at broen raste ut, det var konstruksjonsfeilen. Det var altså at man hadde fylt alt for mye stein i åpningen. Og det skriver han jo, det at han vet jo, det er jo ikke hans feil. Det er jo en naturrevolusjon som har funnet sted. Men han hadde skrevet under på en avtale, han visste at han var forpliktet av det, og han var villig til å ta konsekvensen av det. Så det er arbeidslivets avtaler har bedret seg. Ja. Yes. Er det noen andre som har noe å spørre om? Ja. Det som var den lokale protesten den gangen også, at dette rett og slett ikke fungerer. Men generalveimesteren visste best. Han skrev brev tilbake inn og sa at dette hadde han tatt med i regnestykket. Men det gikk jo ikke så veldig lang tid før naturkreftene viste at det hadde han ikke. Så nei da, det er nok ofte sånn at det
kreftene som i dette enorme, og til tider så stiger elver vanvittig. Og hvis man da Gamle klasser.